Vi ler mye, men ingen går gjennom hele livet, iallfall ikke man blir så gammel som meg, uten at det er også litt nedturer. Men nå er vi på topp. Og plata lanseres da over hele jorda, nei, ikke sant? Hele Norge i mandag, og den kan man kjøpe her, og både på vinyl også. Dobbel vinyl, en rød og en blå. Og det er også masse plater fra Cyanide her i kroken, for dem har jo gitt ut noe voldsomt. Enda så unge de er. Så jeg skal åpne aftenen med å spille helt alene låt nummer 20 fra plata. Og så etterpå så kommer bandet opp, og så skal vi gå gjennom hele plata. Vi skal bare hoppe over én låt, for der må vi nemlig ha med et svært mannskor. Og det var ikke mulig å få med det mannskoret ut i denne været her. Så takk skal du ha. Ja, nok en gang, welcome. Og denne låten her er litt sånn en barndomsminner. Det er den siste han Robertino var den beste. Jeg hørte han i parken, og han var bedre enn de fleste. Jeg sto der med pappa min på utsida av gjerdet. Selv om det var på innsida jeg helst ville være. Og så da jeg ble litt større, jeg digga hun Brigitte. Da hadde et stort bilde av hun på puben, der de voksne brukte å sitte. Jeg sto på utsida og kikka inn med øyne som var svære. Selv om det var på innsida jeg helst ville være. Da jeg ble riktig stor, jeg likte søstra til han Kjell. For meg var hun det vakreste som jeg drømte om hver kveld. En dag så fikk jeg kjenne på hun på utsida av klærne. Selv om det var på innsida jeg helst ville være. Thank you.
Altså når jeg blir riktig gammel og må forlate denne planeten, da får jeg endelig svara på det der med evigheten. Og når jeg står på utsida av porten til vår Herre, da håper jeg han sier til meg: tett på innsida du skal være.